armen til Steven. Det alltid gøy med nye utfordringer. Jeg har ikke blitt satt fyr på før I min karriere. Jeg føler meg I trygge hender. Oi, litt sånn en gateartist. Det brenner, det brenner! Ja, ok. Det blir kaldt. Ja, på hånda mi. Hvor ligger det henne nå? Nei, jeg har ikke hatt det så hyggelig. Ja, nå ble det, nå ble jeg skikkelig sånn sommerfugl I magen. Ja, I sted bare, ja, ja, dette ikke noe. Men ikke litt fedt, jeg redd for å drite meg ut, så alltid må gjøre det om igjen, liksom. Greit, klare alle sammen. Sjekk her da. Det ikke noe stress når folk, hvis du bare har hånda rundt en flamme, så ikke... Oi. Shit, fuck! Fuck, jeg bare... Helvete, faen! Helvete! Au! Au, jeg der! Au! Au, fy faen! Au, fy faen! Au! Klag for at grøten var varm. Au, grøten var alt for varm! Ja, ja, ja. Okay. Jo, det var gøy. Det gikk heldigvis greit. Jeg lever fremdeles. Skulle du ha flere sånne overraskende kaldt? Fast du har handen I grøt. Det brenner sånn.